Da er vi klar for... Hva er vi klar for, Martinus? Hvorfor ikke LA? Nei, vi skal ikke til LA. Ja, er du LA allerede? Ja, LA. Det er ikke det. Klipper det en liten. Ja, vi merker sikkert ikke. Markus, det er dit vi skal. Nei, vi skal ikke til New York. Jo. Nei. LA? LA. Er du lei allerede? Ja, dritlei. Nei, skal vi dra, eller? Ja. Hun er iPad-utrykker. Ja. Hun er løftet opp på YouTube, så bare konsulere. Ja. Jeg har jo min serv. Fangas. Er jeg på nettet nå? Er jeg på YouTube nå, eller? Ja. Hvorfor står du her og henger? Fordi vi ser mistenkelig ut. Så den blir full med en gang den. Så liksom, ha kamera på meg først. De har jo egen YouTube-kanal, så den er ikke lagt ut der. Så liksom, vi ser mistenkelig ut. Var det riktig? Ja, det er derfor vi står her. Da går vi inn. Vi skal bli sjekket, det er sånn tilfeldig, og så måtte de ta med Martinus. Så nå er jeg spent. Jeg er inne i Kina, og jeg gikk i sånne lange uttrykker. Jeg prøver litt for å kjenne meg det jeg gjør. Og så dette er det største gang. Når du som blir oppsiktig, jeg har sett i hele tiden. Hei, hei. Hei. Hva er det? Ja, kom. Markus, vil du ha teppet ditt? Ja, det er det. Hvor er det? Se en gang. Gikk for lett. Åh, gikk. Se på. Se. Oh my god. I don't like it. I love, love, love it. Oh. Åh. Det var fint. Er dette et vanlig leilighet, eller? Oi, oi, oi. Se det her, da. Se den utsikten vi har her. Oi. Åh.